AKS. Aktivt kvinnekultursenter, eller som jeg ville ha sagt, opplæring I rock for unge. 8. mars. Likestillingsprisen. Gutta. Dem det selvsagt også rom for. Velkommen til Norge Rundt, som I dag skal handle om musikk. Så det her du holdt til? Ja. Ja, det litt annet enn når det startet det her. Ja, det her luksus I forhold. Her har vi til og med vinduet ut mot gata, det jo ikke verst. Vi har 6 øvingslokaler på huset. Vi blitt den største avdelingen I Norge av 4 avdelinger. Så det har vært en bratt vekst, det har det. Ja. Og du spiller selv? Spiller gitar I et pikeband, jenteband som jeg liker å kalle. Det Lovebugs her bak. Det en fordel da når du skal jobbe med det her at du selv spiller? Ja, jeg gjorde jo ikke det I utgangspunktet da jeg begynte å jobbe med AKS, men det har blitt en veldig stor fordel, for du får litt mer forutsetning for å forstå hvordan det bare det her med å lære seg et instrument, og også det her med hvordan det fungerer å spille I et band. Mm. Alt fra at man skal være kreativ til å faktisk nesten drive en liten bedrift. Ja. Men hva det der? Ja, det her, det jo... Jeg kan ta gitar. Takk skal du ha. Vi ble beæret med likestillingsprisen fra Bergen kommune. Hva var begrunnelsen? Begrunnelsen det arbeidet vi har gjort for å gjøre det naturlig for jenter å spille I band og jobbe innenfor musikken på samme måte som det har vært naturlig for guttene I mange, mange år. Da skal vi til Brumunddal, hvor noen andre entusiaster har hostet litt. Utrolig fin gitar. Hører den til her I lokalet? Nei, den min egen. Den det. Men de som trenger det på kursene våre, de kan få leid gitar. Det skal være enkelt og en lav terskel for å komme hit. Ja, men det trommesett I alle øvingslokalene? Ja da, trommesett og full backline, som vi kaller det. Det vil si gitarforsterkere, bassforsterker, sanganlegg og mikrofoner og trommesett. Så her det bare å komme med gitaren og bassen og plugge rett inn I. Guttene begynner som regel I 14-15 års alder og trør til om seg I garasjen, men jentene ikke sånn. Jentene litt treigere enn det, og det et godt eksempel på selv også. For jeg begynte å spille først for 3 år siden selv. Jentene de trenger litt mer spark, men det betyr ikke at man skal ikke lage noe kunstig virkelighet for jentene, fordi om de trenger litt ekstra spark, men man trenger kanskje litt mer oppfølging innimellom. Dan Longfellow fra USA. Nå har vi flyttet oss ned I kjelleren, og her det mer etablerte band som øver. Hvem som holdt til her nede? Jo, her det jo flere band som deler lokale mellom seg, og de disponerer det selv. Og så har de sitt eget utstyr stående, og vi supplerer dersom det nødvendig. Da. Så vi har band som for eksempel en Slade som fikk Spellemannsprisen. Men det noen jenteband som har sitt utspring da fra det her? Ja, vi har jo Ephemera. Ja, dem jo godt kjent. Dem godt kjent. Og I tillegg så har vi jo en historie om Ane Brun. Ane Brun begynte jo her. Ane Brun begynte her. Hun kom med gitaren på ryggen og ville lære seg å spille. Og var en av dem som satt på de bittesmå medlemskveldene våre og rødmene ville presentere de nye sangene sine. Men når man begynner her, så begynner man på et kurs, og mange har ikke tatt I et instrument. Hvor lang tid tar det da før man kommer seg ut og spiller for et live publikum? Ja, det jo det som litt spesielt med våre kurs. For du skal ikke mer enn 13 uker til, først på instrumentkurs, og så på bandkurs. Og så står de på en scene foran et publikum på en fredagskveld og spiller full konsert. Etter 13 uker? Etter 13 uker. Og det skikkelig ilddåp, men det fungerer. Og det gjør at veldig mange av de bandene som går på de bandkursene, de fortsetter. Nå skal vi til et annet kurs, og jeg trodde faktisk ikke at det var sesong for det som de lager. Okay, her I lokalet noen som øver. Dere var litt... Ja, flott. Hvem dere? Vi Lyd. Lyd, og det består av bare jenter? Hvor gamle dere? 18 og 19. Og hva slags musikk spiller dere? Rock, tror jeg. Tror dere ikke helt sikkert? Nei. Hvor lenge har dere spilt I lag? Cirka 1,5 år, eller noe sånt. Og så begynte dere på AKS. Dere ble kastet ganske fort ut på en live scene. Hvordan var det? Ganske skummelt. Gøy. Og
Hva mer? Nei, det... Det var mest gøy, da. Synes jeg, i hvert fall. Ja. Nå skal vi over til en annen energisk jente. Ja, jeg skal spille. Hva vet? Nei. Det er ikke noe. Ja, heller det. Ja. Nå har dere spilt masse på live-scenen, men er dere klare for å spille på TV? Ja. Da skal dere bare gjøre dere klare. Men først så skal du få møte Maj-Britt, som er den nye programlederen i Norge Rundt. Og er du klar? Ja, jeg tror det. I hvert fall er det...